Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Oh yeah! Hei. Yeah! Sånn, ja. Yes. Ja, du vil at jeg også skal delta? Ja, gjerne det. Yeah! Ja. Sånn, og da er redaksjonen satt, eller da er stemningen satt. Så. Da er redaksjonen satt, og stemningen satt. Ja. Og programmet. Programmet har virkelig satt seg nå, til tredje år på lufta. Hei, velkommen til radioresepsjonen, folkens. Vi tre medlemmene har satt oss rundt dette utrolig merkelige designstudiebordet og tatt hver vår kopp med varm drikke. Og Tore, du lovte jo i sendingen i går at du skulle teste denne merkelige drikken Wiener Melange, som vi har i kaffeautomaten vår, lekkere smekkrema, og det har du gjort. Ja, det stemmer, og jeg fryktet jo at det var en blanding av smør og pølse, utifra hva navnet forteller meg, men så viser det seg at du eller plantemargarin, har... Eller plantemargarin, eventuelt, men det viser seg da at det er, du har sjekket hva det egentlig inneholder? Ja, altså Wiener Melange, Tore. Jeg har faktisk gjort litt research, det er ikke ofte jeg kan påberope meg deg, men det har jeg faktisk gjort siden i går, og Wiener Melange er nesten det samme som cappuccino. Ja, og der tror jeg for eksempel da, når du nevnte det for meg tidligere, så tror jeg at Wiener Melange tappte den kampen på 80-90-tallet mot cappuccino nettopp rundt navnet, for jeg mener at navnet, ja, det kan skjemme noen. Ja, det er også, det er en tysk drikk da. Det er på en måte tyskernes svar på cappuccino. Ja, så i Tyskland så sitter rundt på kaffebarer, hipper og kaffebarer med hanekam og dobb i nesa og drikker av Wiener Melange til den store grumdalen helt til de blir helt helsprø og går hjem og legger seg. Det er sikkert sånn hakekorsflagg rundt overarmen. Ja, du tenker på nazistene. Ja. Ja, når de drikker Wiener Melange, så har de hakekorsflagg på armen, det er helt riktig. Ja. Hva var det i cappuccino da? Var det i den, Hva er det i cappuccino, Bjørn? Det er bare melk og kaffe, er det ikke det? Har vi blitt et barneprogram? Skal vi forklare hva som befinner seg i cappuccino? Nei, jeg drikker ikke kaffe. Jeg aner ikke hva som er i cappuccino. Det er jo en... Har vi kommet til bokstaven C i ABC-boken, og ordet cappuccino er det første som møter oss. Da skal vi snart se hva som er under klokken. Så cappuccino er den italienske utgaven av Wiener Melange, hvis jeg kan bruke... Nå tror jeg Wiener Melange-skaperne er fornøyd. Espresso, varm melk og så skum. Men heter det espresso i Tyskland også, eller har de sin egen sånn konsentrerte kaffe? Skal jeg klikke tilbake igjen? Jeg går tilbake. Ja. Det er ofte litt... altså, i Wiener Melange er det ofte litt mildere kaffe. Det er ikke, det er ikke espresso. Nei, ikke. Det er mer sånn bare kaffe, liksom. Nei, men det er så utrolig haltende og snublete første del av sendingen. Ja, dette var ikke noe bra start. Nei, det var ikke det, men det skal vi gjøre noe med, for vi skal avsløre i dag at det er... vi har en veldig flott spalt i dag. Det har vi. Som heter... tips og triks. Tips og triks-spalten. Yes. Å, herregud. Nå synes jeg, nå det går an å for... Du har jobbet nesten bare med Wiener Melange research, og da går det på bekostning av det andre du skal si. Jeg gjør det, jeg beklager det. Vi skal ha selvfølgelig tips og triks-spalten i dag, og vi er helt avhengig av deres hjelp der ute. Så send oss ditt tips eller ditt triks, eller begge deler til 1987. Bruk kodord resepsjon og... Lykke til. E-posten. rrkrøllalfa.nrk.no. Og jenter oppfordres til å sende inn, særlig triks, for jentetriks, det tror jeg aldri vi har lest opp noen gang. Jo, vi har det, men vi trenger flere av det. Ja, riktig. Ja. Bjarte, går det bra med deg? Det går kjempebra. Ja. Jeg gleder meg til en ting til, og det er at du har jo vært ute og laget en reportasje om The Sun Company, og det må jeg si jeg gleder meg til. Ja, jeg har vært flue på veggen. Ja, så du har ikke stilt kritiske spørsmål, du har vært en mikrofonstativ fremfor den journalisten du egentlig burde være. Du har vel stilt spørsmål, det er bare klippet vekk. Sånn at så det er spørsmål der, Ja, det er vel noe, det er et engangsspørsmål, så går det av seg selv, det er stort sett. Nå er jeg på besøk hos de gutta der. Det er jo en a cappella-gruppe som de sliter vel med å få jobber. Det virker ikke sånn, synes jeg. De har ganske mye råflotte jobber. Ja, men det rykte sprer seg nå i hele eventbransjen, for det er der de har på en måte markert seg mest, og der får de faktisk ikke så mye jobber. Det er veldig fælt å høre. Ja, det er veldig fælt. Det er jo sikkert mye med den økonomiske situasjonen i verden akkurat nå å gjøre også. Det kan godt hende. Tore, går det bra med deg også? Helt yberkonge. Jeg har det så fett, så fett. Da er vi i gang. Dette er House of Pain. Jump around. 3-3.
Eric Everlast og hans to gode venner Danny Boy og DJ Lethal. Dette var Jump Around med House of Pain. Og denne sangen, gutter, den har jo vært kjent for oss ganske lenge. Vi har visst om denne siden den kom, i hvert fall jeg. Og den kom i 1992, altså det er en 17 år gammel sang. Ja, du var vel en av de første til å kjøpe skiven da den kom, fordi du hadde megasansen for denne låta Jump Around. Du var spesielt opptatt av den kule linjen I never eat a pig, because a pig is a cop. Det synes du var, det var på en måte din type gatepoesi som du likte på den tiden. Ja, og If you come to battle, bring a shotgun. Den er litt døft. Og da har du rytme inn i det hele også, ikke sant? Ja, altså i den, det er jo litt feil, for shotgun er jo hagle. Ja, ikke sant? Og det er ikke et automatvåpen. Hva kaller du denne sjangeren her, Steina? Ja, dette er hvit rap. Ja. Hvit rap, det er det du kaller sjangeren. Ja, isk-amerikansk hvit rap. Jeg har hoppet mye tiden, faktisk. Ja, du har det, ja. Jeg skulle ikke forundre meg om også en av tekstforfatterne her, Lawrence Mugru, en gang for mange år siden. Du ser morsomt da han utvandret fra Norge nettopp til USA, slo seg ned blant de norske bosetningene der, og så sakte men sikkert så utviklet familien han seg til et stort hiphop-imperium uten sidestykke. Jeg tror du skulle si at de utviklet store mugger. Store mugger. Nei. Det er jo, han heter jo han er faktisk jo... så var Melkebøtte ansvarlig på Toppåsen barneskole der jeg gikk, sin navn var Mugru, og det synes jeg var ekstra morsomt. Melkebøtte ansvarlig? Altså. Foreldreansvaret for Melkebøttene het Mugru, og det, bare det var humor for meg allerede da. Jeg hadde jo også en Mugru i min i perifere omgangskrets. Ja, riktig. Det var ikke samme Mugru. Nei, men det er sikkert samme slekt som har utvandret til USA da for mange hundre år siden. DJ Muggs heter jo han som han heter, kaller seg da. Ja, riktig. Det blir bare bedre og bedre. Vil du vite noe mer om House of Pain, send en e-post til bjarte.tjostheim. Jeg må sende den til deg da. krøllalfa.nrk.no. Jeg kan sile deg og sånn du får de viktigste. Kan ikke du sile da? Ja. Sile da, sender vi det til deg. Ja. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Er det noe du vil trekke fram fra ditt liv i det siste som er verdt å nevne på lufta? Ja, det vil jeg absolutt si. Jeg var og spiste indisk mat på en indisk restaurant. Jeg skulle ønske jeg kunne si sammen med en indisk kompis, men jeg har dessverre ingen andre venner enn etnisk norske. Men likevel, det smakte helt fantastisk. Kulturen og maten derfra er helt fabelaktig. Rart man ikke blir venner med de servitørene som eventuelt er indiske eller fra Pakistan. Ja, jeg har problemer med kastemerket. Det synes jeg fortsatt blir litt for barnslig og tullete. Det er ikke så mange indere i Norge som benytter seg av dette kastemerket. Vedkommende hadde kastemerket som serverte meg i går, og det synes... Altså, nei til kastemerket i politiet, for å si det sånn. Men hvis jeg ikke tar helt feil, så betyr det at du var oppe i 4-5-tiden i natt og leste Aftenposten på do? Ja, vet du hva? Jeg rakk akkurat... Det skjedde omtrent akkurat i det klokken ringte, så da fikk jeg lest Aftenposten i dag, og jeg fikk gått på do. Ja, det gjorde jeg. Yes. Ja, men, sa du hva du spiste? Nei, jeg spiste en chicken tikka. Så originalt? Ja, nei, men det er jo det beste og det vanligste. Mm. Og hvorfor ikke velge det beste og det vanligste? Ja. Jeg har blitt en sånn, etter oppfordring fra deg, Bjørte, så har jeg blitt en butter chicken man. Nei! Det er har du gått av det? Ja, men hvem har gått av det da? Så passer Steinar trene nå, så tror jeg ikke... Jeg tror det går opp i oppe. Spar kosen til helgene, så kan du spise sunt i ukedagene. Ja, jeg vil ikke ramle meg inn og spise butter chicken på en hverdag. Det ville jeg aldri gjort. Jeg har hørt at hvis du spiser 80% sunt, så kan du spise 20% dritt. Hva er dritt, altså Delfia-fett? Er ikke helgen 20% omtrent da? Jo, det kanskje det, ja. Sånn sirkus, 20%. Ja, men kul historie, Tore. Tusen hjertelig takk for indisk restauranthistorien din. Takk for det. Bjørte Paul? Jeg er sprekkeferdig. Nei, fordi er det også? Ja, kul. Fordi at Steinar og jeg opplevde jo noe helt usett vanlig og flott i går. Gjorde vi det? Vi var jo på fjernsynsapparatet på NRK 2. Ja! Vi var gjester i programmet Sveip. Så dere var gjester? På direkten. Ja. Og på over internett, altså på Skype. Ja, det er ikke vanlige kameraer i Sveip, da må du bruke webcam. Altså, vi var i et studio, jeg så kanskje 17 kameraer på min vei inn til det studio, vanlige fjernsynskameraer, men de insisterte på å bruke et lite webcam. Kan jeg bare kort rekapitulere hva Sveip er for noe? Det er et underholdnings- og nyhets- og aktualitetsprogram som baserer seg på PC og går fra 17.15 til 18 her på NRK 1. Eller Mac. Eller Mac, men jeg tror det brukes stort sett PC her. Ja, eller Mac. Så der var vi og fortalte om noen sånne favorittnettsider som vi hadde, og det var stas. Hva slags favorittnettsider er det dere hadde? Steinar trakk jo frem CIA Factbook, er det det? CIA World Factbook, der du kan lese om alle verdensland og detaljere kunnskap. Altså, CIA vet jo veldig, veldig mye. Mange som har AIDS i Sverige, for eksempel, vet de? Ja. Det er ikke så mange. Og blant annet gjennomsnittsalderen på Gaza-stripen. Nei! 17 år. Men i Norge så er det 40.
Fantastisk. Ja. Og så var vi innom en trommeside og litt sånn. Drummer World. Ja, og i tillegg til det så jeg rakk jeg hjem i tidsnok til å få se Silent Library på TV Norge. Ja, nettopp. Som, hva er det for et konsept da? FK fotball. Det er tydeligvis noe du snakker om i morgen. Altså i går da. Jeg skal, ja, fordi jeg skal også snakke om noe altså det du snakker om i morgen, men det så jeg jo i går, så det blir jo i dag. Ja, det er riktig. Men du, ja, du så det Silent Library, ja? Ja, det var morsomt. Ja, ja. Det var gøy det. Jeg så også det programmet som gikk etterpå. Ja. Og det heter Sannhetens øyeblikk, og det går ut på, hvis man ikke har fått det med seg, at man får på seg en løgndetektor, og så skal man svare på masse spørsmål, og så kommer man i studio, og så skal man svare på de samme spørsmålene, og så må man være ærlig, for ellers så ryker man ut av, man kan vinne masse penger. Du vinner penger, ja, hvis du svarer sant. Ja, ja, rett og slett. Men det var jo, altså, de hadde, TV Norge har nå klart å ta sosiale porno til et nytt nivå, altså. Dette her var fantastisk. De spør en litt sånn usikker jusstudent, sånn, har du noen i din nærmeste omgangskrets som du kan kalle din beste venn? Og så er det bare, nei. Og så får du sånn, svaret er... sant. Nei, og så bare ble jævligere, og da klapper man, juhu, jeg klarte det, han har ingen beste venn, juhu. Du kan bli skutt. Du klappet, du kan bli skutt. Ja, men jeg agerte publikum i sannheten. Det hjelper ikke. Vi gjør det ikke nå. Vi kan gjøre det etterpå, det er helt greit, vi kan akkumulere det. Åh, dere henger dere opp i så uviktige ting. Men i hvert fall så vil jeg si at hvis man ser for mye på TV Norge, så kan man bli litt avstumpet, og man kan rett og slett bli dum, og jeg vil anbefale å kanskje ikke se så mye på TV Norge. For da, spe på litt med, med NRK 1 i hvert fall innimellom, NRK 2, eventuelt 3, og kanskje til og med TV 2, men bare TV Norge, da blir du en gæren fyr. Dette var et kritisk innlegg fra lederen, eller en slags leder i radioresepsjonen. Slags leder. Var, altså, klarte han det til slutt, eller vant han hovedpoengsummen? Altså, han fikk utlevert så mye dritt om sitt eget privatliv. Hadde han onanert på fakultetet, og så videre? Ja, det spørsmålet kom ikke, men det hadde kommet hvis han hadde kommet videre. Ja, riktig. Men han jugde da på et spørsmål som jeg ikke husker. Men da tappte han 100 000. Nei! Og sitter hjemme med 0 kroner og utlevert seg selv på TV. Og hva er vel et bedre slagord enn ærlighet varer lengst, hva? Nei, det er ikke sant. Der var det jo sant, da. Nei, det er egentlig ikke der. Jo, for du varer jo lenger i konkurransen hvis du er ærlig, mens hvis du ljuger så ryker du tidligere i konkurransen. Ja, det var i hvert fall et veldig guffent program. Dette her er Big Bang og Swedish Television. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. På P3. AM Diamond med låta Miss You i radioresepsjonen på NRK P3. Bjartis, Toris, Steini sitter her, og vi gjør det kun for deg som hører på. Husk det da. Altså, vi lager ikke radioprogram for oss selv, vi lager det for deg som hører på. Jo, det jusstudenten røk ut på i Sannhetens øyeblikk i går, bare for å oppklare det, var har du noen gang hatt på deg dameundertøy? Og da svarte han nei, og så hadde han det da tydeligvis ifølge. Men det kan jo være noe han har glemt også, som underbevisstheten hans gravde fram og gjorde han nervøs på det området, for jeg kan ikke huske at jeg har prøvd kvinneundertøy, men jeg tror kanskje jeg har det en eller annen gang. Har du ikke prøvd en BH en gang? BH har jeg ikke prøvd, men det er fordi jeg har så stor bringe, hvis det er det det heter. Altså, bringen min er innmari stor. Mens, altså, køppen min er ikke så stor, men altså, det finnes ikke så liten køpp, men så lang midjestørrelse, eller hva? Gjør det ikke det, Tore? Det tror jeg det gjør. Gjør det det? Hva med altså, gamle østtyske altså, toppidrettsutøvere, for eksempel? Men da må du tenke, når er det jeg har vært i samme rom, og i den stemningen, sammen med da en tysk kvinnelig toppidrettsutøver, og vi har tullet og ledd helt til jeg måtte prøve da brystholdet hennes. Ja, så Tore, vi er brødre, men jeg er jo ikke med deg overalt. Nei, men så lite som jeg har vært i Tyskland. Du vet jo når jeg har vært i Tyskland, og hva jeg har gjort der. Ja, jeg vet det. Du har kjørt igjennom det. Det er riktig. Ja. Men, ja, så Steine, har du prøvd? Om jeg prøvde kvinneundertøy? Ja, Sannhetens øyeblikk. Det er flere her som sier sånn teit spørsmål å ryke ut på, da, spør du meg, sier Frøydus her på e-post. Alle gutter har vel prøvd G-strengen til dama si for å kjenne hvordan det kjennes ut, eller og fisker hun her. Vet du hva? Jeg må innrømme at jeg aldri har hatt den dragningen mot kvinner under trøy. Det har ikke jeg heller. Trenger du å ha dragning til å prøve? Jeg er ærlig oppriktet, det har jeg ikke prøvd. G-streng har jeg ikke prøvd. Jeg husker, så jævlig tøft sagt av deg, at du kan være så jævlig ærlig på det. Ja, men jeg har prøvd BH. Fantastisk. Du er skikkelig voksen. Du er sikker på deg selv. Ring rundt låra, sånn som de vakreste hvite brudene har? Nei, det har jeg ikke. Nei, ikke er det. Har du prøvd noe? Har du prøvd strap-on? Nei. Har du prøvd tamponger? Nei. Bind prøvd? Nei. Bind har jeg prøvd. Ja.
Har du prøvd? Jeg prøvd. Nei, du rever. Nei, jeg rever ikke. Hvorfor skal jeg reve om det? Har du prøvd bind? Jeg har prøvd bind, men jeg husker ikke hvorfor. Virket det? Det var, man merket ikke at det var der, men bortsett fra at... Slukte menstruasjonen din? Rett, altså det var ikke en dråpe igjen. Av hva da? Nei, det var bare det var revete. Ja. Men jeg synes at trusa ble litt for tjukk i skrittet, det synes jeg. Ja. Så jobb litt med en tynnere variant. Ja, jeg tror de jobber med det konstant. De herretrusene du bruker, de er ikke bygd for bind, vet du. Nei, du mener mine slaskete boksershortser ikke egner seg for bindbruk? Ja, nei, de tror jeg ikke. Bjørte, har du prøvd sommerhatt for kvinner? Hva sa du? Sommerhatt. Stor sommerhatt sånn, ja, det har jeg nok. Det har jeg også prøvd, sånn pløsete som så, henger ned foran. Ikke husker det. Du husker det ikke, men du er ganske sikker på at du har prøvd sommerhatt. Jeg har nok vært i såpass god stemning opp til flere ganger at jeg har prøvd en sommerhatt for kvinner. Har du hatt på neglelakka? Ja, det tror jeg jeg har. På tærne også? Nei, det tror jeg ikke. Har du hatt på deg kjolen, det vet jeg. Ja, da var jeg liten da. Ja, men da mora mi prøvde å få meg til å bli transvestitt. Du skulle bli religiøs transvestitt, var det hun håpet at det skulle bli? Hun ønsket seg en datter, rett og slett. Oi. Det har jeg ikke tenkt på før. Ikke uten min datter, det var jo favorittboken hennes på den tiden også. Ja, nå gikk det opp et par lysbærer for meg. Ja, ikke sant? 2-3 lysbærer. Ja. Neida, du lytter altså til... Har du prøvd, skal jeg si hva jeg har prøvd? Ja. Hårspenner har jeg prøvd mange ganger, for det synes jeg er morsomt. Det synes folk er morsomt også. Prøvd noe mer kvinneting. Mascara har jeg prøvd, men det er i forbindelse med sminke til fjernsyn og så videre. Pessar har jeg prøvd det. Pessar har jeg ikke prøvd. Pessar har jeg aldri sett engang. Hvor skulle du gjøre det? Nei, jeg bare prøve det. Ja, på en eller annen måte. Ta på det, eller spart på det. Ja. Ha det på hodet som en kalott, for eksempel. Ja, det ser ut som en kalott. Nå skjønner dere som hører på at dette her er ikke, redaksjon 1 på radio. Dette her er Dette Beint Underholdningsprogram. Ja, og det er et prisvinnende Dette Beint Underholdningsprogram, og vi vinner priser nettopp unna dette. Nettopp. Men vi må minne om at vi har tips og triksspalten også, og kommer inn veldig mange gode tips og triks, både fra kvinner og menn, jenter og gutter, og barn også, som ikke har måttet utviklet en seksualitet ennå. Så dette er veldig, veldig fint. 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no, hvis du sitter på et tips. Selv om du har sagt egentlig at dette ikke er et barneprogram, det sa du tidligere. Ja, men jeg vet, altså, det er akkurat som når du viste Omen på TV da du var liten, så jeg på det. Ja. Jeg kan si en ting til de barna som hører på. Altså, før eller siden så vil dette programmet bli forbudt å sende i midt på dagtid, men da kan du tenke, jeg fikk hørt det jeg, mens jeg var ung, men nyt det så lenge det varer. I det de begynner å sensurere internett, så blir nok også dette programmet sensurert. Vi skal lytte til nydelig musikk. Ikke noe vits å sensurere dette her, for dette er Magnet og Gemma Hayes, eller Gemma Hayes, Lay Lady Lay. La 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 la. Hei, jeg heter Stig Karlsen, jeg er 24 år og jeg kommer fra Gjøvik. Jeg synger tenorstemmen i The Song Company. Ja, hallo, hallo, og velkommen til øvingslokalet vårt. Jeg heter Jan Båtnes, jeg er 28 år, jeg er opprinnelig fra Sandnes, og jeg dirigerer og synger bassstemmen i The Song Company. Gunnar, ikke slikk på mobiltelefonen min. Ikke! Slipp mobiltelefonen min, Gunnar! Snakk inn i mikrofonen her, og så sier du hva det heter og hvor du kommer. Gunnar, au! Ah, du må ikke bite, er du gæren? Slipp meg! Stig! Du tok på meg, nei. Du! Jo, du klep, jo! Jeg skal bare dytte deg vekk! Hvorfor sa du at jeg var skalla i sted, Stig? Ja, du er skalla. Du baksnakket meg, jeg er snill gutt, jeg er Stig! Ja da. Men mora mi sier det, fordi jeg tror på Jesus! Gunnar! Da er jeg snill! Gunnar, hør nå på meg. Nå får vi masse publisitet, ikke sant? Ja, Nå lager NRK en radioreportasje om oss i The Song Company. Ja. Det betyr at folk får høre om oss. Ja. Og da kan det tenkes at det kommer flere å høre på oss når vi har konsert i morgen. Ja. Bare si hva du heter. Hva heter du? Jeg sa det, Bortnes! Jeg sa jeg heter Gunnar Kaviar! Ja. Jeg 49 år gammel, og jeg liker chicken poms! Hvorfor kan ikke jeg få chicken poms, Stig? Er det fordi du hater meg? Nei. Jo, du hater Nei. Meg! Jævla chicken poms! Nei, det er fordi de har sluttet å produsere det, Gunnar. Chicken Nei. Poms har gått ut av produksjonen. Nei. Ta på deg joggebuksa. Nei. Beklager dette her, altså. Jeg pleier jo å være en grei gutt. Si hvor du kommer fra, Gunnar. Bare si hvor du kommer fra. Jeg stammer fra apene, men jeg kommer fra Spikkestad, Røyken kommune, like ved stasjonen med superblokka. Ja, ja, ja. Kan vi bare synge gjennom Every Breath You Take nå? Ja, den er fin! Bam, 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 bam. Every breath you take, I'll be watching you. Da har vi den. Alle som møter meg sier at du er dum og du er evneveik, men det er faren min som... Jeg har ikke møtt faren min, men han spilte i danseband, og derfor så er jeg så musikalsk. Vet du hvor gammel mora mi var da jeg fikk meg?
Nei. 49! Ja, gratulerer med dagen. Kan jeg ta med den katta på konserthuset, Stig? Æsj, for faen! Det er min katt! Hvor har du finnet den katta igjen? Gunnar! Jeg fant den! Ja, vi skjønner jo det, vi også, Gunnar. Jeg drepte den da dere ikke så. Hvorfor? Klapp katta! Hvorfor øver vi ikke, Stig? Du burde øve, vel så driter du deg ut på konserten i morgen! Få ut den katta da, Gunnar. Nå tar vi noen for deg, be happy. Rain Man er den beste videoen jeg har sett. Ja, han teller kort og tjener masse penger. Han er lur! Bom, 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 don't bom, worry, be da, happy! Du, nei, du kommer inn for tidlig. Jeg dreper deg! Radioresepsjonen. Ja, og Hyperstate, ass. Jeg bare, hver gang jeg hører noe der, så minnes jeg Hyperstate. Hadde du bukser som var festet sammen ved knærne ved hjelp av et lite belte? Nei, det hadde jeg ikke. Jeg hadde faktisk vanlige klær, men det var mange som hadde det på den tiden. Mm. Mm. Og jeg droppet ikke ER heller. Bra steiner. Ja. Bra steiner. Det var The Prodigy med låta Omen. Nå skal vi ha tips og triks. Er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Hæ? Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Ja, da er vi i gang med tips- og triks-spalten, og dette har jeg gledet meg til ganske lenge. Mm. Og kanskje Bjørte Paul Kjøstheim, a.k.a. Galdionsfiguren, har lyst til å begynne. Jeg kan godt begynne, takk. Det kommer først kom her fra Mavern. Hei, Mavern. Født i kaffens tår. Hei, dere resepsjonister. Her er et supertips til alle som oppdager at innbruddstyver er i ferd med å plyndre huset ditt. Å, oh, ja. Når du ringer til politiet, sier at det har skjedd et mord, da kommer de mye raskere. Hvis du forstår eller at det er mord, i stedet for å si at det er bare innbrudd. Mm. For de elsker jo å bli lurt, politiet. Ja, og han sier at han vet at dette trikset har blitt brukt med stor suksess. Oh, ja, så, okay. Mm. Jeg er bare skeptisk til fagterminologien her, for har jeg egentlig opplevd noe annet sted enn i fjernsynsserier at man bruker begrepet mord? Heter det mordavdelingen egentlig, eller heter det drapsavdelingen eller drapsetterforskningsavdelingen? Jeg tror hvis jeg skulle ringe til politiet og noen hadde blitt drept i nærheten av meg, ja, så ville jeg sagt herregud, det er noe som drev til å pustrykke! Det ville ikke aldri sagt. Det har skjedd et mord. Konstabel, det har foregått et mord i hjemmet mitt. Nei. Vil du komme sporenstreks? Jeg er redd for at Bjarte kunne falle for fristelsen å gjøre nettopp det, utifra at det er en faktum at han har sett alt for mye på sånne fjernsyns. Ja, men jeg spiller mørd her. Men jeg har opplevd en gang at da kom noen og brøt seg inn i den kåken jeg bodde i mens jeg var hjemme. Nei! Og så klarte jeg å rømme ut og komme over til naboen, og så ringte jeg, og da sa jeg til politiet at jeg tror kanskje at innbruddstyven er i huset fremdeles. Hva sa de da? Og det var han muligens også. Og da kom de raskt. Ja, de var der med to politibiler raskt unna med en gang. Ja. Action. Så du noe igjen til det Globus-barskapet du hadde da? Eller ble det tatt med av tyven? Det ble tatt med. Nei, det var revet det. Jeg hadde ikke det bare Globus-barskapet, det kom inn i livet mitt senere. Ok, så det var pre-Globus-barskap. Yes. Vi går videre, vi gutter. Takk for supert tips der. Tore, har du et tips liggende? Jeg har et meget godt tips til alle partyglade ungdom der ute, og jeg vet det er jævlig mange av dere. Og det er fra L. Nei, det er riktig. Det er feil, mener jeg. La det, L. Alf. Ta tiden din, det er Alf, Alf Carlsen. Hei, Alf. Alf Carlsen sier, vil du komme inn gratis på et utested? Er det noe som vil det? Ja, selvfølgelig. Veldig gjerne. Vil du aldri betale CC? Nei, og slippe kø, sier Alf Carlsen. Det vil jeg også. Ja. Ta med sitroner og forklar at du har blitt sendt for å hente dette. Ja, for det var betjeningen. Han, hvis det bør være et stort utsted, altså ikke... Dørvakta har ikke så mye kontakt med... Nei, ikke sant. Nei. Det er ikke ofte et vaktselskap eller noe sånt som gjerne, har det. Ja. Gjerne, Loomis eller lignende. Jeg ville tatt med lime også, for lime er kanskje enda mer populært enn sitron. Helt enig, kanskje til og med mynte ville jeg tatt med. Jeg ville tatt med et par poser med pianøtter kanskje også, at du kan komme inn... Ja, men da må det være små sånne kuvertposer, ikke vanlige sånne Rema 1000-poser. Ja. Jeg ville tatt med sånne do-briketter, sånn god lukt i svaret. Alt det som trengs på et utested kan man ta med og bli trodd på. Ja. Man kan også ha med lyspære, kan man ha med. Man kan ha med små rørepinner, kan man ha med. Alt mulig rart som har med bare. Jeg synes det er de forslagene vi begynner å bli kjedelige nå. Ja, det er helt enig. Jeg kan det ja. Ja, men det er supertips det. Jeg tar et her fra Adrian, født i apens år. Hei, Adrian. Og, vet du hva?
Nei, jeg må ta to nå. Okay. Okay. Jeg har ikke noe link, men jeg synes det er så gode begge to. Men Adrian skriver her, hvis du ikke har noe å tørke deg på hendene med når du spiser grisete mat, for eksempel spiser grillet kylling med bare hendene, sånn som du gjør ofte, Tore, så kan du bare tørke deg nederst på sokken. Ja, det har jeg gjort faktisk flere ganger, særlig hvis jeg har mørke sokker. Det var fryktelig ekkelt. Det er ekkelt, men altså, som en siste løsning, hvis det ikke er for eksempel gress der du befinner deg, eller en gardin, så tørk det nederst på sokkene, og da er det lurt å ha litt høye strømper. Da. Ja, jeg har hørt rykter om at det finnes folk som bruker en enda enklere løsning, og det er særlig hvis du har kortærmet klær på deg, det er bare å gni kyllingfettet oppover armene, og sånn at det trekker inn i den tørre områden av huden. For hånden din er jo mettet for fuktighetskrem, ikke sant? Ja, jeg tror ikke huden din har vondt av kyllingfett. Nei, det tror jeg ingen hud har. Nei, men det er litt teit å gå rundt etterpå og lukte nygrillet kylling. Det finnes jo ikke noe bedre lukt i hele verden. Altså, hadde vært opp til deg, Tore, så hadde du funnet, hadde eksistert Eau de Cologne med kylling, grillet kylling lukt. Kanskje en hel serie med barberskum og det hele. Ja, ikke sånn kokt kylling, grillet kylling. Ikke kokt kylling, det er ikke så klart, men det kan være ordentlig en gryte og lignende. Ja. Det er en, jeg må ta den andre røsten også. Altså. Det er fra Ma Vernet. Hei, Ma Vernet. Hei, Ma Vernet. Heimevernet, altså. Oh, det er holdt vi på lurt. Heimevernet skriver, hei jenter og Steinar, takk for det. Blir du kvalt av noen med en pute? Og det kan jo skje i forbindelse med mord og så videre, som vi snakket om tidligere. Ja, typisk mord. Det skjer litt mord. Klassisk mord. Hvis du blir kvalt av noen med en pute, kjemp imot i noen minutter, skriver hun her, men jeg vil bytte det til sekunder, for så å spille død. Da er du reddet. Det har jeg tenkt på selv flere ganger. Jeg har sett sånne krim der det har skjedd. Ja, har hvorfor gjør du ikke det? Nei. Bare spill slapp i kroppen. Liksom. Spill slapp i kroppen. Ja. Lite oppfølgingstips. Lag noen korte rykninger, altså post-mortem. Ja. Altså bare, kanskje med beinene, bare sånn kjapt, og sånn at de tenker, nå er det ikke tvil. Dette er dødskramper. For da tenker morderen, nå har jeg gjennomført et mord nå. Og så spretter du opp, stikker i øynene, løper ut av sykehusrommet, som jeg ser for meg her da. Det er, ja, for det er oppe på sykehjem eller sykehus. De er allerede svake, de som skal bli kvalt på pute. Skal jeg si hva jeg så for meg? Nei. Et nydelig slott. Mm. Oi, i Skottland kanskje? Ja. Har du tatt en likevel? Hva sa du? Har du tatt en likevel? Nei, jeg har ikke droppet eier. Dette er, vi tar flere tips til, ikke vi, snart. Før det, Guns N' Roses, Sweet Child of Mine. Er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Jeg føler at tips- og triksspalten den mobiliserer hele befolkningen. Alle er med på dugnadsarbeidet for å gjøre vårt land til, altså om mulig, et enda bedre land å bo i. Det er helt fantastisk. Bare si at det er noen som har sagt at du kan også bruke saltstenger hvis du vil komme gratis inn på et utested. Jeg tenkte også på en eske med nye vinglass. Det går også an å ha med seg hvis du vil komme inn. Det er smart. Det er kjempelurt. Eventuelt noen barkrakker kan man også dra med seg. Det er en ny barkrakker som kommer. Okay, slipp forbi køen, vær så god. Vi har ikke barkrakker her. Vi har vanlig stort. Vi er litt sånn sofa- og laid-back-sted. Ja, du kan komme og kjøre med en diger lastebil fra Kinarps og si at du har noen kontorstoler som skal leveres. Eller Håg, da. Det bestemmer du jo selv. Nå går vi videre. Det er greit. Jeg kan godt ta et tips her som er ganske teit, men jeg tror folk tenker, ja, faen, det er ikke så dumt. Nei. Det er lett beint i hvert fall. Det er lett beint. Og det er fra Ohei, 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 Ohei. Ohei. Ja, og det er greit, vi skjønner det. Og vedkommende skriver, hvis du har vært på do og gjort nummer to, og ja da, det handler om det nå, og er usikker på om du har fått tørket deg ordentlig der bak, ta et flak papir i trusa. Og da kan du sjekke. Det er som en slags menstruasjon. Etter en halv dag så kan du sjekke da. Har jeg tørket meg godt om bak? Nei. Hvis jeg er her, en liten brun brennspor her. Jeg får tørke meg litt til. Ja. Det er fint. Jeg tror ikke vi skal bruke så mye mer tid på akkurat tipset der. Nei. Jeg har et glimrende tips her som kommer fra Sigler, fra Sprit og Short Size. Kult for de nærmeste. Ja. For å få solbriller av de vanlige brillene dine på en billig måte, kan du bare klippe ut bilrutesot som du får kjøpt på Biltema, slik at de passer da, det bilrutesoten da, at den passer på brillene dine, og klistrer det på da. Lurt. Var ikke det lurt? Jeg synes det var helt... Du kan nok se litt sånn unabomber ut med de brillene, men det er i hvert fall et billig alternativ, hvis du ikke har råd til svindyr, Ray-Bans og så videre. Men det er studenter, hører på også dette programmet, og de har jo ikke så økonomisk bra. Det er 6000 kroner i måten de har å leve for, og da er det greit å kunne stikke inn noen bil til dem og kjøpe seg noen solbriller. Jeg tar en e-post her fra en som kaller seg Traktor. Hei, Traktor.
Og han bare vil si også Kina-restauranten i Horten heter Golden Crown og ikke Golden Dragon, men det er ikke det det skal handle om. Her er et triks for oss single gutter som jeg enda ikke har prøvd, men tror det er aktuelt neste gang jeg skal skifte laken og dynetrekk. Det er at neste gang jeg skal skifte på senga er dette er inspirert av det gamle tortilla-chipset unnskyld, hva heter den fajitas-trikset? Ja, riktig. Det ja, ligger, skal legge ja, et lag i en banke. Legg flere lag med laken og dyntrekk, så neste gang ja. Man skal skifte, så er det bare å ta et lag, så vipps, så har du nytt laken og dyntrekk. Og ja, så man innbiller seg her at et laken oppe på madrassen holder madrassen ren, altså 100% ren. Ja, for jeg merker ikke det. Jeg mener å ane en viss gulning av overmadrassen min, men altså, ikke da. Say no more. Oversharing! Gulning av overmadrassen der, altså. jeg skal ta et siste tips. Du skal legge et papir i... Jeg kunne lagt en dorull under der, og så se om det egentlig er en skitten type. Det er så mange gode tips og triks her, så vær så snill gå videre. Ja, det er altså fra Christian. Hei, Christian. Og han skriver, går du mye rundt i skumle strø? Ja. Ja, det gjør man jo. Ha alltid med deg en bunke med falske penger. Prøver noen å rane deg, kast da pengebunken i været og løp av gårde. Ranerne vil da mest sannsynlig bli igjen og prøve å fange pengene som sakte daler ned. Å ja, du må kaste det ganske høyt da. Nei, hvis du har en stor nok bunke. Du har i hvert fall 100,000 i falske penger da. Og så kaster du det for alle, og helst noe, en frisk bris hadde vært midt i blinken. Ja, eller stiv kuling. Ja, det spiller ingen rolle. Det blir litt for vanskelig med stiv kuling, mener jeg. Og så løper du da rundt gatehjørnet, trekker inn på Narvesen kiosk eller lignende. Og så vrenger du jakken din. Så vrenger du jakken din. Det gjør du. Og så barberer du håret ditt og lar skjegget gro. Eventuelt ta på deg noen solbriller som du har da sånn... Biltemasot. Ja. Hvis du har briller med biltemasot, så kommer ingen til å råne. Ja, veldig viktig at du har den lokale valutaen da, i falske steder. Ja, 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 ja. Noen ganger så tenker jeg, så synd at vi er en musikkkanal. Vi tenker vi bare kunne snakke i to timer i sammenhengene. Men sånn er det altså. Vi skal lytte til den nydelige låta fra Minor Majority. Dette er Dancing in the Backyard. Og det er, ja, den er litt grov, men vi lar den gå gjennom i dag. Radioresepsjonen. Kent med låta Ingenting i radioresepsjonen på NRK P3. Og ja, nyhetene gikk på litt for tidlig, og derfor så ble det både Minor Majority og nyheter på samme tid. Det skal ikke skje, altså. Det skal egentlig ikke skje, og det, vi skal være ISO-sertifisert her i NRK, hvis det er noe som heter det fortsatt. Det betyr at man har en altså at man kvalitetssikrer alle ledd i produksjonen. Her glapp det litt grann, og det får P3-nyttene ta på sin kappe. Da blir nok et lite møte rett over 12, mellom radioresepsjonen og nyhetsavdeling. Jeg håper jeg blir veldig lite, for jeg er jævlig sulten. Ja. Hva er det dere driver med? Dere kan ikke holde på sånn! Se på klokka! Ja. Sånn møter vi det blir. Neida, vi ser mellom fingrene på det grann der. Det er ikke så farlig. Tore Sagen, heisann. Vi skal dele ut en t-shirt i dag, vi. Ja, det er vel ikke det viktigste som skal skje, men det er en av elementene i dagens sending, ja. Ja. Hva er det viktigste som skal skje? Nå vil jeg trekke fram stavmikseren som det absolutte høydepunkt i andre time av radioresepsjonen, for det er jeg som har blandet sammen miksen i dag, og ja, det er en morsom miks. Det ser ut som sement. Ja, det ser ut som sement, og du var usikker på om jeg hadde kjøpt sand og puttet oppi. Ja. Og det vil man forstå når jeg forteller lytterne i all hemmelighet hva det er i miksen, så vil man forstå hva det sandgreiene er for. Men kan du si noe om hvor det er kjøpt eller plukket opp fra? Alt det er tilgjengelig informasjon før stavmiksen er i gang, og da er det altså to ingredienser fra byssa og en ingrediens fra kiosken. Ok. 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 Ja, nettopp. Spennende. Dessuten så skal vi også få møte Terje Sædseth igjen. Ja. Han... sliter med et televerk. Stort problem. Han har mange problemer, men det er et hovedproblem. Yes. Han har televerk. På stemmebåndene. Ja. Båndene? Hvor mange bånd har han? Jeg har ikke to. Oh, ja. Jeg tror vi har to stemmebånd. Nei, jeg er ikke sikker. Jeg tror vi vibrerer disse mot hverandre, tror jeg. Men jeg har ikke peiling. Jeg tar en sjans. Ekkert. Vanligvis er det jo slik at når det dukker opp en ny sykdom, så blir den kalt opp etter legen som har oppdaget den. Mm. Men i dette tilfellet så synes legen, han hadde et så morsomt ordspill på gang, at han valgte det framfor å fremme sin egen virksomhet som lege. Mm. Han valgte da altså det gamle teleselskapet, Televerket, som det heter, altså Telenor heter jo det før. Ja, det er tilsvarende nå, kan du si, selv om det ikke er helt statlig lenger. Jeg savner den tiden der. Ja.
Ok, så det mye som skjer. Vi skal også ta en runde til med tips og triks, og jeg har bestemt meg for å kun konsentrere meg om jentetips i den siste runden. Oi, fysi, for det så mye bra jentetips som kommer inn her nå. Hvis du vil smette inn et tips eller triks til radioresepsjonen i dag, så kan du sende det fort til 1987 koderesepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her er Røyksopp og Happy Up Here. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Da starter jeg med et tips fra Frank. Hei Frank! Hei Frank! Hvis noen skal banke deg, så skal du ta bare og holde hardt rundt dem og kysse dem rett på munnen. Da blir det helt umulig for han eller henne å fortsette. Blir det helt umulig? Det blir ikke helt umulig. Jeg mener dette er et godt tips hvis du er litt stor og sterk, for jeg tror ikke jeg kunne brukt dette tipset, nei, la oss si, mot Tore eller Steinar. Helt umulig. Det går jo også an at du kan være veldig, veldig pen eller veldig, veldig sexy, for da tenker man, herregud, her er muligheten til å ha samkvem framfor å slåss. Du skal være litt forsiktig, men det er også i hvert fall i storbyene, for da er det mange psykiatriske pasienter som ofte vil banke deg. Det er ikke sånn som i gamle dager da man møttes med nevekamp, liksom. Ja. For psykiatriske pasienter, de er ikke tilregnelige, og hvis du da kysser dem på munnen, så vil de kanskje til og med drepe deg. Mm. De besvarer i hvert fall ikke kysset, mest sannsynlig. Ja. Vær forsiktig, fordi ikke se folk i æva når du er ute og går på gata, i hvert fall i Oslo. Ja. Så trist. Ja, det er litt trist, men sånn er det. Politiet trenger litt flere ressurser. Jeg kan ta et annet tips her som kommer fra bordtenniskongen. Hei. Han heter egentlig Fredrik. Hei, bordtenniskongen. Han skriver, spiller du bordtennis i jobbsammenheng eller i andre uformelle sammenhenger, er dette et godt triks. Altså, bordtennis er ditt daglige virke? Ja, da, hvis man er profesjonell bordtennisspiller, så tror jeg man uansett må satse på bare å trene hardt. Ja. Men her kommer det da et enkelt tips til hvordan du kan vinne. Mm. Han sier, kjøp en billig bordtennisrekkert og håndballklister. Spray klisteret på rekkerten, og du vil få en veldig god toppspinn. Kollegene dine vil ikke forstå hvordan du spiller så bra med en dårlig rekkert. Hvis ikke du da ser den der håndballklisterflaska som står nede i kroken. Ja. En fare med dette tipset er jo at du blir avslørt i det pingpongballen blir sittende igjen i rekkerten din. Men så ta i ordentlig hardt. Jeg tror jeg kan være et godt tips. Ja. Men er det sånn du kan spraye på rekkerten før du møter opp, liksom, eller holder det klister en stund? Ja, du kan nok spraye på i det du går inn i hallen, tenker jeg. Ja. Men ikke begynne å gjøre det i garderoben, for da kan det bli klister på benken og så videre. Ja, skjønner. Jeg har spilt aktiv bordtennis, så jeg kan litt om bordtennis. Jeg ble sett på som et stort talent i bordtennisklubben Fokus, som holdt på Manglerud her i Oslo, en av de beste bordtennisklubbene i Norge. Kult. Ja, men det er veldig bra, Tore. Det er kult for folk å vite, også. Ja, kult for folk å vite. Jeg lovte jentetips, og her kommer både et tips og et triks, for det gjør livet både enklere og gladere. Og det er dessverre fra en anonym. Jeg mistenker at det er fra en jente. Og det heter her i overskriften legge sammen G-streng-triks. Ja, vel. Alle vet at det er ingen bra måte å legge sammen G-strenger på. Det og det jeg henger meg på den. Ja. Jeg har faktisk lagt sammen noen G-strenger. Ja, da, vi har alle her sett noen G-strenger. Tusen hjertelig takk for det, Bjørte. Takk for den. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Men det vedkommende skriver her er ta alle G-strengene på hodet. Altså, du samler det bare på hodet, og når du skal legge den i skapet, så bare... Men da har du en liten hjelm også, hvis du skal ut og sykle på en trehjulssykkel, for eksempel. Det er ganske mange G-strenger som skal til for at du skal få en trygg hjelm, altså en sykkelhjelm. Hvis du setter på deg, la oss si, 60 G-strenger, da, så har du en ordentlig hjelm. Ja, men da må du sørge for at det delen av... Rumpedelen er... For rumpa er den minste delen, så det er musedelen som jeg skal være foran. Musedelen foran, og så rumpedelen bak her. Mm. Ja, men du må fordele musedelen rundt omkring hele hodet, da. Ja, det går an, du kan spre musedelen overalt. Ja. Men det er jo også både morsomt for da eventuelt samboeren din å se at du har disse på hodet. Men du må hvis du er veldig tjukk i hodet, for å si det sånn, da skal du være litt forsiktig om å ikke vie ut, spile ut G-strengen. Det spørs hvor stort skritt vedkommende har som eier G-strengen. Det er selvfølgelig kommer an på det. Altså. Ja. Det er mye å ta hensyn til. Absolutt. Her et tips fra Espen. Hvis du leier av å lage mat og har samboer, da, så skal du ta en dag og så lage middagen feil. Du bare later som du ikke får til å lage middag, og så serverer du dette, og det vil antageligvis føre til
du slipper å lage mat på en stund. Det bør da være den første middagen du lager. For hvis du lager kjempegode middager i 2-3 år, og så plutselig lager en dårlig en, så vil ikke samboeren din tro deg at du plutselig har blitt dårlig til å lage mat. Du kan vel ha mistet grepet til en viss grad på matlagingen? Jeg mistet grepet. Jeg dritvond middag. Jeg mistet grepet. Du må være en bedre skuespiller selvfølgelig. Men, nei, altså, du må være en veldig god skuespiller for å klare å tro på at du har mistet grepet. Hvis du har fått selektiv Alzheimer, sånn at bare den middagsdelen falle ut, ja, så kan du kanskje klare det. Ja, det der er humor som mange synes, tror jeg faktisk er ganske, folk synes er ganske morsomt, å miste den middagsgenen liksom. Ja, det kjenner jeg meg igjen i. Jeg kan spandere på deg en liten latter også, ja. Nei, det var ikke helt latter. Jeg kan ta et tips her, jeg, som er fra Kristoffer. Hei, Kristoffer. Han skriver, hvis du, han sier, mulig dere har diskutert dette temaet tidligere, men tipset mitt er som følger. Mm-hmm. Jeg skal bare ta med alt han har skrevet. Hvis du oppdager en gruppe mennesker bestående av middelalderende norske kvinner og middelalderende pakistanske menn, altså i samme gruppe, ombord på T-banen, så er det sannsynligvis sporveiens undercover-agenter. Ja, altså det er... Det er kontroll. Det er kontroll, ja. For det er veldig sjelden at i dagliglivet at middelalderende norske kvinner og middelalderende pakistanske menn henger sammen. Ja, de henger. Jeg trodde kanskje de var på vei til bingo eller noe sånt. Ja, men nå tror jeg ikke... Da er de i hver sin gruppe. Altså interracial bingo, er det sånn? Hei! Ja, ok, greit. Du har, jeg vet ikke hva du forbinder med interracial, Tore, men det er tydeligvis noe annet enn det jeg gjør. Kanskje jeg... Altså, det kan gå til henne. Jeg tror bare, altså bare ikke for å spore her, for det er jævlig flaut, det, så tror jeg da at de pakistanske ville stått i ene enden av vogna, og de middelalderende norske kvinnene ville stått i andre enden, hvis de skulle på vei til bingo. Ja, det tror jeg også. Ja, det er ikke sant. Mm. Jeg var med på den. Jeg ble bare hektet av det et litt øyeblikk. Ja, det er interracial-greiene. Yes. Ja, jeg skjønner. Interracial bingo altså, ikke noe annet. Ja, ja, det er greit, bingo. Jeg tar et kvinnetips til, jeg er fra Monica, 23 år og single fordi hun vil. Oi, hei, Monica. Kult, kult. Velg og vrake du, Monica. Ja, det var fett. Triks for å få mer volym i håret er å føne det opp ned, altså bøye hodet opp ned, holder. Du trenger ikke å bøye hele kroppen, skriver Monica her, altså, men bare sånn at håret får et fall da. Du trenger ikke å henge i sånn stang i døren. Dørkarmen i sånne slalomstøvler, sånn som noen bruker til å trene med. Og som Dale Cooper gjør i Twin Peaks. Ja, ja. Sånn, ja. Sånn trenger du ikke gjøre. Nei, men dette tips, triks, husker Jenny fra 80-tallet. Ja, det har jeg sett jenter gjøre. Når jeg sånn Europe Bon Jovi-hår, så, så benyttet jeg dette tipset. Ja, det funker for gutter også, skriver hun her. Begynner vi å nærme oss slutt? Ja, jeg har ikke noe særlig knallgod tips igjen her nå. Jeg føler at det aller beste er tatt. Ja, det synes det er problemet, at det er så mange igjen, at jeg vet ikke om jeg klarer å slutte. Problem. Ja, men da sier vi som vi pleier, tusen hjertelig takk for alle tips og triks som har blitt sendt inn til vår SMS og e-posttjeneste i dag. Nå har vi kommet så langt at vi prøver å få lest gjennom alt, men det er ikke alt vi rekker. Det aller, aller meste får vi med oss. Dette er Jørn med gammel musikk. Det er det altså, det er Jørn med Motown soul musikk. Ja. Det er ikke så lenge til vi skal få møte Terje Sadseth, men dette her er Veronica Maggio med Måndags barn i radioresepsjonen. Aerosmith var det med Janis Garagan i radioresepsjonen på NRK P3 med Gullionsfiguren, hei til deg. Hei. Matrosen heter deg. Hassan. Og så er det skipperen selvfølgelig som sitter her i et hvitt skinnsett og leder denne skuta ut på farlig farvann. Hva sier jeg til denne låten her til Aerosmith? Den har holdt seg veldig bra. Den begynner å bli noen år. Fremdeles utrolig tøff. Jeg husker at jeg har hatt mange perioder med hva jeg trodde som egentlig ble sagt, for jeg eide jo ikke denne platen og kunne lese meg frem til det, så jeg trodde jeg hørte det når jeg hørte sangen. Og aller først så trodde jeg faktisk at det var en svensk låt som ordet de sa Jenniskat ögon. Jenniskat ögon. Og det stemmer, og så trodde jeg, og skjønte jeg at det var noen som hadde en pistol, men jeg trodde først det var Jimmy. Men så skjønte jag at det er faktisk en dame som har en pistol. Jenniskat ögon. Jenniskat ögon, så en slags svensk-engelsk, eller? Ja. Jenniskat ögon. Ja, ja. For meg var ikke det rart. Jenniskat ögon er hentet fra albumet Pump, som det er også Love in an Elevator. Ja, det er ungt. Det er en grisete sang, synes jeg. Ja, den videoen, hvis det er noen som husker den, så bli gjerne med meg på denne lille reisen av bilder. Men husker den, altså, en av de viktigste scenene i den videoen der, er jo at det er kjærlighet i en heis. Ja, klart. Hvor du ser siden på brystet til hun som har da kjærlighet i heisen. Ja. Men en ting som det ukritiske filmpublikum aldri får med seg, er at i
alle filmer og sånne musikkvideoer, så er det en stoppknapp inne i heisen, og det har jeg aldri sett i en, i hvert fall ikke i en norsk operativ heis. Ja, og det tror jeg faktisk. Ja, det er alarmknapp, men å stoppe heisen, at du kan velge, nei, vet du, nå stopper jeg heisen og, og snakker litt sammen med min beste venninne, det har ikke jeg sett. Men apropos at vi har snakket så mye om G-streng og damen, og så begynner vel denne videoen med at de er inne i en heis på, jeg tror det er på et kjøpesenter, og så vil de ned til avdelingen med damen og tøy. Oh, ja, sier du det? Ja, det tror jeg det, det skal. Ladies underwear, yes. Ja, riktig, stemmer det. Hvis du ikke har sett denne videoen, så er jeg sikker på at du kan søke den opp på YouTube, og så kan du få like mye glede ut av den som det vi hadde i vår ungdom. Litt kornet er den nok, men du skjønner hva vi mener. Brukbar, akkurat. Akkurat. Ja, ja. Snart får vi møte Terje Sedseth, eller Sedseth? Sedseth. Sedseth. Han har televerk på stemmebåndet, noe han sliter med i dagliglivet. Ja. Før vi skal få møte Terje, så skal du få møte Lene Marlin. Dette her er Here We Are, og det er den nye singelen til Lene Marlin, hvis du ikke visste det. Og du kan høre, hun har jo ikke noe problem med stemmebåndet i det hele tatt. Nei, fy søde. Stemmebåndet sitt. Ja. Ja. Snakkes da. Ja, vi snakkes. Ha det bra. I en kald liten sokkel drittleilighet på Sagen i Oslo bor Terje Sedseth. Han lider av verk på stemmebåndene. Det er derfor, altså på grunn av televerk på stemmebåndene, at stemmen min høres ut som den kommer fra en telefon. Men den gjør ikke det. Den kommer fra meg. Men den høres ut som den kommer fra en telefon. Men stemmen kommer fra meg. Terje Sedseth er den eneste registrert i landet med diagnosen televerk på stemmebåndene. Men i Danmark finnes det to. Min største drøm er å få møte en annen, gjerne en kvinne, som har de samme plager og skavanker som meg. Derfor har Sedseth tatt kontakt med datingbyrået Freaks and Mongos. Ja, vær så god. Jo, takk. Jeg skulle så gjerne hatt meg en kjæreste. Ja, få litt telefonsex da, eller? Du er ikke morsom. Nei, dette er seriøst, det skjønner jeg. Dere skal vel gifte dere og få Teletubbies, da? Etter litt frem og tilbake får Terje Sedseth ordnet seg en date gjennom byrået Freaks and Mongos. De to møtes for første gang på Sagene Lunchbar i Møredalsveien. Skal det være noe å drikke? Ja, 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 jeg venter bare på noen, men la meg få et glass rødvin. Jeg betaler med kort. Kontantkort da, eller? Du er ikke morsom. Hallo? Hva? Hei. Er det du som er Terje? Ja, Terje her. Men har du televerk? Televerk på stemmebåndet, ja. Jeg har hatt det så lenge jeg kan huske. Men da er vi to. Skål da. Skål. Å nei. Au. Glasset kuttet pulsåret mi. Kan du stoppe blodspruten, Terje? Å ja. Jeg gjør så godt jeg kan. Å, jeg føler meg så slapp. Å, er du slapp? Jeg er så slapp, jeg ser. Å nei, ikke dø. Hold ut, ikke dø. Er det du? Hallo? Hallo? Du er kommet til et nummer som ikke er i bruk. Terje Sedseth er igjen det eneste kjente registrerte tilfellet i Norge med televerk på stemmebåndene. Men i Danmark finnes det to. Petru. Posten som mange har... Posten. Nei, ikke gjenta posten. Det er spalten postkassa vi gjentar. Postkassa. Ikke posten. Nei. Det er mange som har gledet seg til stavemikserposten. Det vet jeg. For det har blitt opprettet Facebook-grupper da den ble borte for en stund siden. Da tok vi den selvfølgelig tilbake, sånn som Ringnes gjorde da Urge ikke var å oppdrive på 1,5 liters flaske. Og så... Og selvfølgelig Grandiosa uten paprika. Og nå skal jo Drillo-isen komme tilbake igjen også. Ja, ja, ja. Fy faen. Og Henning Olsen i samfunnet, ja. Dette er samfunnet vårt. Henning, ja. Jeg må bare si, altså, Drillo-isen kommer tilbake. Og ikke nok med det. Henning, du er begeistret. Jeg synes det er forfall. Jeg synes det er trist, bare fordi Drillo har vunnet en kamp nå, så skal Drillo-isen komme tilbake. Det er akkurat som... Kom igjen. Ja, vent da, vent da. Det er så... Er det stand-up-aktig? Er det morsomt, eller er det bare noe som ligner? Åh. Kom igjen. Hva er det du skulle si? Jeg, mens du tenker, skal jeg bare si at Henning Olsen, de kommer også med en ny is nå som skal hette Icepod, som ser ut som en MP3-spiller. Det er kjempelurt. Ja, kjempelurt. Og så er det sånn pianøtt-greiene. Hva bruker man pianøttene til? Det er da pianøtter i den isen. Jeg mistenker meg at det er litt sånn Snickers-taste i den her. Okay. Typen å melke et konsept som altså verdens mest velfungerende konsept, så kommer du der, jeg vil lage en smitt i Icepod da. Kan vi tjene noen kroner på det? Jeg synes ikke det er gært. Jeg er så drittlei av det der, ass. Lag en stavmikser-is. Jo, det der nakne, vet du hva? Har du sett det der nakne seidamer, eller?
Ja, det synes jeg. Nakne, så, reklamen er bare to nakne damer som løper på en strand. Nå kommer nakne seidamer. Skal du bli kåt da i butikken og spise masse nakne seidamer? Er det det som er poenget? Det er kanskje det, ja. Det, nei, jeg vet ikke. Blir du kåt av nakne seidamer, Kjøstheim? Nei, det gjør jeg ikke. Litt grann? Nei. Blir du mer kåt av nakne seidamer enn av vanlige seimenn? Ja, hvis det, dilemma der, hvis det er dilemma der, så blir jeg nok det. Ja. Ok, så det er påvist en, viss kåthet i forbindelse med nakne seidamer hos deg. Jeg presser opp i et hjørne i en dilemma. Hvis du står mot hodet. Ja, jeg vil også heller, hvis jeg måtte ligge med et seiprodukt, så ville jeg ligget med en seidamme heller enn en seimann. Er det sukker på de nakne seidammene? Ja, det er like mye sukker. Ja, det, er det, som er poenget at det ikke er sukker på det. Jeg husker ikke. Jo, de er så søte at det... Har du en unnskyldning til å vise en kvinnerev som gjør det for Guds skyld? Nå begynner glamourjentene på TV Norge. Nå er det blitt surmage, Steina. Jeg har blitt litt sånn Are Sendosen. Jeg er redd for at du har blitt venstre-radikal rabulist igjen nå, og det er noe av det verste vi vet her. Slapp av. Det er ikke det at jeg ikke liker nakne kvinnerumper, men jeg synes bare det er så billig triks. Nei, for sånn jeg har skjønt deg, så er du overbegeistret for det. Jeg er jo næsmann, jeg har alltid vært det. Men jeg... Jeg vil velge det selv, jeg vil ikke ha det i fjeset hver gang jeg skal, hvis jeg skal se på en eller annen, skal vi danse eller noe sånt, så vil ikke jeg vil ikke ha kvinneræver oppe i trynet. Vil du ikke det? Vil du ikke det? Jo, jeg vil det, men dere skjønner ikke du det. Du vil det, vil det ikke. Ja, ikke sant? Jeg skjønner det, jeg kjenner meg igjen det. Ja, greit. Men Tore, unnskyld, vi skal tilbake igjen til Stavmiksen. Ja, vi har ikke så mye tid igjen nå, for det har blitt så mye sånn venstrevridd rabbel her. Ja. Men jeg har for første gang, tror jeg, noensinne i hele verden, klart å fremstille fargen grå utifra produkter kjøpt i byssa og kiosken. Åh, hva? Se på men det, var det, du, det, sa det var grønt i sted, og så har det blitt litt grått nå? Ja, kanskje det skal få han til å begynne å tenke. Det ser ut som du har sånn metallic spray farger oppi. Det er ikke metallic spray oppi. Nei, det er godt. Ok, men det, jeg gleder meg veldig til å smake på det. Ja, så kult da. Ja. Før det så skal vi høre skikkelig monster rock fra 90-tallet. Og her er det sikkert nakne damer inne i bildet her også. Å, gjett om. Monster Magnet og Power Trip. Hei! 12.000 omdreininger. 2 vertikale skjæreblader. Hei! Mayonnaise. Pjennet. Smør. Saus. Suppe. Puré. Radioresepsjons stavmikser. Vi må bare rette opp en ting. Hva da? Der er ikke sukker på seidammene. Det er ikke så mange som har lagt merke til det, men det blir altså sett på som klær. Dette sukkeret, så seimen, de er påkledd, kan du mer eller mindre si. Jeg skal rulle meg naken i sukker en dag, så jeg kommer på jobb og ser om det blir ansett som klær. Nettsak. Petre TV! Hei, Petre TV! Vi lager en sak, rulle meg i sukker, se om det er sett som klær. Ingen grunn til at dere er her nå. For nå er det tid for stavmikser, og jeg skal fortelle lytterne, eller deg da, som det egentlig heter, hva det er i stavmikseren. Og jeg har skjønt at det har blitt en tradisjon at man sier hvem de andre har klinet med i forskjellige sammenhenger når de er ute på gangen. Men jeg har fått veldig lite fokus i den sammenheng, så jeg vil bare si at ja, jeg har også klinet med kjente jenter, for eksempel Keira Knightley under filmfestivalen i Cannes i 2003. Så fikk jeg sagt det også. Nå skal jeg fortelle hva som er i mikseren. Det er altså en blanding av pære, altså vanlig pære, uten stilk, og så er det et hardkokt egg, samt denne myke lakristangen Kick. Jeg gjentar. Pære, hardkokt egg, og lakrisstangen Kick, hvis man kan kalle det lakristang. Jeg vet ikke om det er et eget produkt, det. Men det, ser, altså det er noen flat lang, jeg tror du skjønner hvilken jeg mener. Da er det greit. Ja! Da, kan jeg, da skal jeg be de komme inn igjen. Nå hører de ikke. Da er dere ledige, ja. Da kan dere bare komme inn. Ja. Da må du skru av PC-skjermen din, for ja. Det er litt viktig at... Jeg skal gjøre. Ja, det er jo som sagt en veldig morsom farge på det her. Har du sagt noe dritt, eller? Har du sagt noe dritt? Nei, jeg har ikke sagt noen ting, jeg. Ja, er det godt? For det er... Det var en veldig rar konsistens. Ja. Det blir naturlig nok en rar konsistens av disse tre tingene. Hva smaker det? Kan dere si hva noe om det? Hva smaker det? Det smaker... Altså, det ser ut som en grå versjon av det mannskapet spiser i Matrix. Nei, altså, du er så god på radiobilder at noen ganger så forstår jeg ikke hvor du har tatt det fra. Nei, jeg tar det fra Matrix av den filmen. Ja, det er litt tjukkere, kanskje. Litt tjukkere, dette er litt tjukkere enn det de spiser på dette skipet. Dette var veldig godt. Jeg synes det var godt, ja. Ja, det lukta ikke så godt, men det smaker ikke så aller verst. Men jeg aner ikke hva det er noe som helst. Ofte er så dumt, da. Mm. Dette her var litt godt, ja.
På vei til å bli en slags dessert. Jeg skulle til å si, kan si såpass, jeg hadde tenkt å si kiwi, men at det, det skal kan... Skal du si noe som er veldig dumt da? Nei, altså, okay. Han mener kiwi, da. Ja, men jeg, kiwi kan ikke være for... Et eller annet må man jo si for at det ikke skal bli for kjedelig for lytteren også. Jeg fant en liten bit. Det litt interessant. Åh, jeg vet den! Selvfølgelig, nå vet jeg en. Hva er det, går Eureka over den Eureka-sykdom? Ja. Garantert, jeg nesten 100% sikker. Jeg vet ikke hva den heter. Er det en sånn frukt jeg ikke vet hva heter, Tore? Det ikke en frukt. Å tenke på Charon eller lignende. Ikke en frukt du ikke vet Nei, hva heter. Nei, det en politiker. Ja, ja, jeg vet det. Men det en frukt. Også en frukt, sikkert fra Israel. Sikkert oppkalt etter han. Jeg ikke ansvarlig for å underholde lytteren i denne prosessen. Egentlig så det. Jo, jeg to fra bussa og en fra kiosken. Det helt riktig. Jeg lurer på så hva som setter den fargen der, altså det. Hvor lenge det til det der ferdig, sånn cirka? Det ikke lenge til. Nei. Jeg tror vi skal kanskje begynne nå. Ja, og du har tre, Steiner? Steiner, har du tre? Ja, jeg har tre. Har du tre? Ja, jeg skal... Ah, shit, nå, kommer, nå sliter jeg, Oi, oi, oi. Så dumt da. Ok. Jeg begynner. Gi meg et sekund. Ja, men slapp av litt da. Du ikke spesialist. Nei, jeg kan ikke svare. Jeg har så sarte smaksløker, så jeg må bare bruke litt lengre tid. Nei, det ikke derfor. Jeg kommer bare ikke på noe. Nei, finn på et eller annet da. Nå må du finne på noe. Ja, jeg må finne på noe. Greit, jeg klar. Ja, Steiner, hva sier du? Jeg sier... Si det. Melon. Ja vel. Lakris. Ja vel. Og jus. Melon, lakris og jus. Ja. Hørte, hva sier du? Jeg sier pære, yep. Sitron og tyrkisk pepper. Sitron og tyrkisk pepper. Jeg tror jeg har rett på pære. Da må jeg si at det dere har klart en riktig vær. Mens de andre veldig langt unna noe av det. Jeg kan si hva som var i miksen. Ja, gjør det, Tore. Det var altså lakris av typen kick, sånn stang, sånn ja, som man alltid har spist når man var liten. Ja, nettopp, ja. Og så det pære. Okay. Og så det hardkokt egg som den siste ingrediensen. Ja. Så da må jeg nesten si det sånn at det må være opp til lytteren hvem det som skal bli skutt i dag. Mm. Og da det bare å sende inn de preferansene man måtte ha. Og jeg selvfølgelig unnlatt å bli skutt. Ja. Det enten da Bjørte eller Steinar som skal bli skutt. Hvem vil du at skal bli skutt? Steinar, det meg. Hei, hei. Hei til deg som hører på. Kort forsvarstall fra deg. 1987 kodoresepsjon. Eller Bjørte. Vil ikke du si noe forsvarstall? Hvorfor skal ikke du bli skutt i dag? Fordi jeg er skipperen. Kult argument. Mm. Jeg galjonsfiguren. Fint! Jeg elsker dere, alle sammen. Ja. 1987 koderesepsjon, hvem skal skytes, Bjørte Løsene. Dette her Marit Larsen. Er diktet. Hun blir heller ikke skutt i dag. Du skal jo skytes i dag uansett, Steiner. Skal du ha klappet tidligere i sendingen? Slapp av litt. Marit Larsen er diktet, var det. Og det vel ikke noe særlig tvil om at hvem dere vil skal bli skutt i dag. Det da som meg. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor. Jeg prøver å være så hyggelig og sympatisk. Jeg tror du ble på jovial venstre. Jovial og grei mot dere lyttere, som mulig, men det slår tydeligvis. Du ble veldig venstrevridd mot slutten her. Ja, det tror jeg. Hater folk, altså. Ok. Ja, da, så jeg skal... Først et skudd for klapping tidligere i sendingen. Ja, det et enkelt skudd i det venstre låret som jeg skyter der. Vent, synes jeg synd. Du blir så ekstra trist fordi du har på deg briller og hodetelefoner samtidig. Og så holder du på en penn. Kort. Ja, sånn. Nå var det en jam her. Kort. Stakar, det ser veldig trist ut. For første gang i mitt liv har jeg fått dårlig samvittighet. Ja, jeg har fått dårlig samvittighet selv. Det er så gøy forferdelig. Det går over, vet du. Tiden legger alle sår. Ja, det gjør det, men sårene der ganske lenge etterpå. Ja, men de legger Men tiden legger det. Ja, tiden legger det. Det vel ikke tiden som legger det heller. Det prosesser i kroppen. Vi må gå litt videre. Kleinar får en t-skjorte, radioresepsjon t-skjorte i dag, fordi han skrev tipset. Hvis du skal drepe noen med pute, pass på å sjekke at de døde og ikke bare later som. Send adresse og størrelse, så skal vi sende deg en t-skjorte. I morgen så skal jeg ha oppkjøring. Ja. Lykke til, Steinar. Lykke til, Steinar. Break a leg. Da kommer det en vikar i mitt store sete. Ja, han spiller i gruppen Turboneger. Ja. Og det ikke Rune Grønn. Nei, han jobber for tiden også i NRK 3. Mer enn det trenger ikke å si. Nei, det, det er Thomas Seltzer. Ja, greit. Det er Thomas Seltzer. Last ned podcasten, folkens, og ønsker meg lykke til. Lykke til. Lykke til. Ikke drit oss ut. Nei, ha det. Ha det. Ha det. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.